Lukas kapittel 10. Jesus sender ut 70 disipler. Senere utpekte Herren 70 andre og sendte de ut for han. Det er to og to til hver by og hvert sted hvor hans sjøl skulle komme. Han sa til dem, høsten er stum, men arbeiderne får. Be derfor høsten sære at han vil drive arbeiderne ut til sin høst. Gå av sted, se jeg sender dere som lam midt iblant ulver. Bær ikke pong og sekk og ikke sko. Gi dere ikke snakk med folk langs veien. Når dere kommer inn i et hus og skal si først, fred være med dette hus. Og er det et fredens barn der, så skal dere spre hvile over han, men hvis ikke skal den vende tilbake til dere. Bli huset og et og drikk etter det dere byr dere for arbeiderne sin lønn verd. Flytt ikke fra hus til hus. Når dere kommer inn i en by, og de tar imot dere, så kan dere gjette det som blir satt frem for dere. Helbred de syke i byen og si til de, Guds rike er kommet nær til dere. Men hvor dere kommer inn i en by, og de ikke tar imot dere, der skal dere gå ut på byens gader og si, til og med støvet fra byen deres, som er blitt hengende ved føttene våre, børter vi av mot dere. Men det skal dere vite at Guds rike er kommet nær. Jeg sier dere, det skal gå Sodoma tåligere på den dagen enn den byen. Ved deg, Korasin, ved deg, Bethsaida, på dersom de kraftige gjerninger som er gjort i dere hadde sett i Tyrus og Sidon, ville de for lengst ha omvendt seg og sittet i sekk og aske. Men Tyrus og Sidon skal få det tåligere i dommen enn dere. Og du, Kapernaum, som er blitt opphøyet til himmelen, til dødsriket, skal du bli nedstøtt. Den som hører dere, hører meg, og den som forkaster dere, forkaster meg. Men den som forkaster meg, forkaster han som har sendt meg. Navnene er skrevet i himmelen. De 70 kom tilbake og sa, Herre, til og med de onde ånder avlyder oss i ditt navn. Da sa han til dem, jeg så Satan falle ned fra himmelen som en lyn. Se, jeg har gitt dere makt til å trå på slanger og skorpioner over alt det fiendens velde, og ingenting skal skade dere. Men gled dere ikke over at de onde åndene er dere lydige. Gled dere heller over at navnene deres er innskrevet i himmelen. I samme stund prydet han seg i den hellige ånden og sa, jeg priser deg, far i himmelen. Og jordens Herre, fordi du har gjort dette for å vise forstandige, og åpenbart det for umyndige. Ja, far, for dit skjedde det som var til velbehag for deg. Alle ting er omvendt til meg av min far. Ingenting kjenner til hvem sønnen er uten faderen, og hvem faderen er uten sønnen, og den som sønnen vil åpenbare det for. Da han var alene med disiplene, vendte han seg til de og sa, «Salig er denne er de øyene som ser det. Dere ser, for jeg sier dere, mange profeter og konger har ønsket å se det som dere ser, men fikk ikke se det og høre det som dere hører, men fikk ikke høre det. Det var barmhjertig samaritan, og en lovkyndig sto fremme og forsiste han og sa, «Mester, hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» Han sa til han, «Hva står skrevet i loven? Hvordan leser du?» Han svarte og sa, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og hele din sjel og av all din kraft og all din forstand, og din neste som deg selv. Da sa han til han, du svarte rett, gjør dette, så skal du leve. Men han ville rettferdiggjøre seg og selv og sa, og hvem er så min neste? Jesus tok opp dette og sa, en mann gikk fra Jerusalem ned til Jeriko, og han falt blant røverne. De både kledde av han og slo ham og gikk bort og lot ham ligge igjen halvdød. Nå traff det seg slik at en prest går ned samme veien. Og han så mannen og gikk forbi. Lige så kom en levitt til stede og så han og gikk forbi. Men en samaritan som var på vei med reise kom også dit mannen lå. Og da han så han, fikk han inderlig medynk med han. Han gikk bort til han og forvant sårene hans og helte olje og vin i de. Og han løfte han opp på sitt eget dyr, og førte ham til et herberge, og pleiet ham. Neste dag tok han frem to denarer, ga de til verten og sa, «Plei ham, og hva mer du måtte legge ut,
Det skal jeg betale deg igjen når jeg kommer tilbake. Hvem av disse tre synes du å vise seg som en neste for ham, som var falsk blant røverne? Han sa, den som viste barmhjertighet mot han, da sa Jesus til han, gå bort og gjør du liså, Martha og Maria. Mens det var på vandring kom han inn i en landsby, og en kvinne ved navn Martha tok imot han i sitt hus. Da hun hadde en søster som hette Maria, og satte seg ved Jesu føtter og lyttet til hans ord. Men Martha var travelt opptatt med det, alt som skulle stelles i stand. Hun gikk da bort til det de og sa, Herre, bryr du deg ikke om at søsteren min har latt, søsteren min har latt meg bli alene med tjene, med å tjene deg? Si da til henne at hun skal hjelpe meg. Men Herren svarte og sa til henne, Martha, Martha, du gjør deg strever og uro med mange ting, men dette er nødvendig. Martha har valgt en god del som ikke skal bli tatt fra henne. Amen.